Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode i La oss bygge. Jeg står på taket på hovedhuset, eller første huset vi bygde her innen verden her, men jeg har holdt på lite grann imellom opptak. Det første vi kan se på, det er et av huset her. Jeg har satt opp et ekstra hus her, så har jeg satt opp litt ekstra trær rundt, bare for å få litt mer inn i et område her. Det var et stilhus, det er ikke jeg som bygde huset her til en skematikk jeg fant, og da får jeg bare ploppe den inn imellom opptak. Jeg har ikke gjort så veldig mye på innsida av huset, jeg gjorde det veldig enkelt. Tatt opp litt kassa her, og så har du litt sånn brewing ting der. Og så går vi opp i andre etasjen, da finner vi en seng, litt bord, og en plass du kan sitte og lese litt bøker. Så jeg har ikke gjort så veldig masse inni til huset her, men jeg har satt inn et nytt hus i byen, så det er litt mer å se på. Så nå er dette området her ganske bra, vi mangler kanskje noe der, eller kanskje bare skal ha åpent der, så det blir, ikke blir tett av ting. Så har jeg grodd opp litt grass og sånne ting, bare for å få litt overgrodd, så det blir litt liv i det. Men, det er ikke det som er det hovedsaken jeg har gjort. Så dere ser der, stien går ned der, jeg har bygd opp en brygge, det får dere se en video på nå. Jeg har vært egentlig ganske fornøyd med brygget, sånn som hun ser ut nå. Hun er kanskje litt lite, men det gjør ingenting. Vi skal ha en båt her og litt sånne ting, og et par store bygg stående her, som noen lagerbygg. Det blir kanskje ikke kjempestor, men det blir en grei størrelse på ham etter hvert. Oi, her er noe som ikke stemmer. Så hører dere kanskje vattnet litt under her, det er på grunn av at jeg feilet litt når jeg kom her. Så vattnet er litt sånn rart. Men vi overlever litt vannlyd under oss her, det gjør vi. I verste hold så gjør vi bare sånn, option, music sound, og så kan vi... Hva blir det for noe? Den er vel? Nei, det var ikke den. Ja, vi kan bare skru ned lyden litt hvis vi trenger det, men det går bra, vi trenger ikke det nå. Da er det egentlig bare målet mitt å bygge opp litt hus på siden her, og vi må kanskje... Hus, feil å kalle det, lager. Og så må vi få opp en båt foran her. Jeg har idé om en båt, han blir bare veldig stygg. Jeg får ikke til å bygge båt, det er derfor han blir litt trygg. Og så tar vi det videre derfra tempa. Bare bygge litt og sjekke hva vi ender opp med her nå. Da har dere sett meg bygd et lager, folkens. Det er bak meg her. Dere så ikke hele byggeprosessen, men vi kan se litt på det nå. Dere ser, det er ikke verdens største lager, men det er stort nok før denne byen her, tror jeg. Kan hende at det kommer opp noen andre typer lager på siden der etter hvert? Innsida ser sånn ut. Vi har litt barrels, og så har vi satt opp litt ting der, og så har vi satt opp noen kasser der. Så har vi faktisk litt TNT her, men da synes det så ut som kassa som var fylt med ting. Og derfor står det der. Dere ser, det er ikke noe lys inn på her, det er på grunn av at jeg har lagt det under der. Og så har jeg prøvd meg på å lage et trillebord her. Helt grei trillebord. Det står et trillebord der, og så står det et trillebord ute i hagen her. Så står det et tralle av noe slag der. Bare for å fylle opp litt og gi litt små detaljer. Så har jeg plant og trær og sånt rundt, bare for å fylle opp området rundt. Og så har dere sett på hurtigvideoen, så sank han jo veldig mye. Så du ikke fikk alt på ei flate, så plutselig rett ned, men at det går litt ned der, og så bygde jeg huset, så har vi litt mer å spille på her.
i framtiden. Så vet jeg ikke om jeg vil at dette skal være sand, eller om dette skal bli grass. Det skal jeg tenke litt på, men det kommer vi fram til etter hvert. Men det jeg tenker nå, det det at vi må ha en båt cirka midt på her. Det blir ikke verdens fineste båt, men det blir en båt. Jeg har ikke noe særlig stor plan på hvordan jeg vil gjøre det, men noe må vi få til. For akkurat nå så er det veldig nakent her. Og det kan vi ikke ha noe. Nakende ting vil jeg ikke ha. Jeg vil ha et eller annet som forteller en eller annen historie inn og begynner. Folkens, har jeg bygd litt på en båt, og jeg må ærlig innrømme å si det, den ikke fin. Men vi ser at det en båt. Det en ting jeg ikke klarer å bygge i Minecraft, folkens, så det båten. Jeg har aldri skjønt bare på hvordan jeg skal gjøre det, og hvordan jeg får formet rett på fronten. Da, for her går den veldig skrått, da vil jeg egentlig ha den til å gå litt mer i bua. Bakenden ble jeg faktisk litt fornøyd med i forhold til å kan playa bli, så regel så blir den like skrå, men her fikk jeg faktisk til en liten bue, så der jeg fornøyd. Jeg har ikke detaljert den eller noe som kan skje, jeg har bare satt på et gjerde og et gjerde rundt, og så satt på et seil. Seilet var ikke det dummeste, men i teorien så skulle det vært rullet opp, men essa. Gjør ingenting. Det gjør ingenting. Her har vi kapten sin lugar, den har jeg ikke fikset opp, har ikke gjort noe nedi her enn noe som kan skje. Her det tomt. Det som jeg tenkte jeg skulle ta etter hvert og mellom opptak og sånn, og når jeg følte for å gjøre det. Akkurat nå så måtte jeg bare la noen båtene synke inn litt, for jeg vet ikke hva jeg vil gjøre videre med den. Men det kan hende at jeg finner en skematikk til dette her, og legger en skematikk av en båt i tillegg litt lenger bak, som vi faktisk har en fin båt i tillegg. Derfor bak meg er det ikke fin. Og jeg vet ikke hvor lang denne episoden her har blitt nå, det har jeg ikke peling på, men jeg tenkte vi skulle teste opp et par små detaljer her på stranden før jeg ga meg, og det tenkte jeg dere skulle få lov å være med på. Så da trenger jeg det som heter et fence. Jeg trenger... Vi tar Dark Oak, bare for gøy. Hva jeg skal prøve på, det skjer om jeg får det til før vi helt tatt sier det. Hvis jeg setter opp sånn, tenker jeg 1, 2, 3, 2... Vi går inn sånn. Vi trekker den bortover her. Å, nå har jeg vatt av vatten under. Er det plagsomt? Sånn. Hva må dere kan si meg hva det her er? Klarer dere det? Jeg så ikke flink. Men det rett og slett et fiskestativ der de tørker fisk. Så jeg trenger da det som heter et item frame. Og så trenger jeg fish. Fish. Det var ikke noe som fish, nei. Ok, da går vi hit, da tar vi raw cod, og vi kan ta kokt salmon, eller litt rå laks må vi ha. Ja, det holder med dem, og så kan vi sette opp da. Og så med på andre siden. Der, derfor da har vi litt mer detaljer på brygga. Det rett og slett fisketørking, der de tørker fisk. Og så tenker jeg at vi skal ha opp et lite bygg til her. Det blir å type lager bygg ting, men det blir ikke et lager. Det blir en plass du kan sette den der og slappe av, rett og slett. En av seg jeg skulle gjort med noen båten er at jeg skulle flytte den litt lenger bak, men jeg vet ikke om jeg vil ha den sentrert heller. Men det finner vi ut etter hvert. En av båten er ikke fin. Det er i hvert fall noe vi kan være enige på. Men jeg kommer til å bygge opp en del småbåter som bare rundt omkring er sånne små fiskeskøyter. Den er en til tomannspersonsbåt kan du kalle det, som er rundt å fiske. Vi må få bygget opp et fyrtårn der etter hvert. Vi må bare fikse opp øya litt. Jeg har ikke sett så mye på noe her ennå. Vi må fikse opp litt. Det vi egentlig kan gjøre er å ta vare på noen delen her. Og så kan vi prøve å ta bort den delen der. Så blir det bare litt av øy. Og så må vi se om vi klarer å lage en sånn molo-ting over hit.
Eller skal vi jo kun la han komme seg hit med båt? Det sånn de må tenke på etter hvert. Det sånn de må tenke på litt etter hvert. Men så skjer det, byen begynner å bygge seg opp, byen begynner å bli fin. Vi har litt tomhet her som vi må se litt på. Vi har masse tomhet her oppe, men så langt har vi ikke kommet til nå. Men her det ganske bra. Her tenkte jeg at jeg skulle fylle opp hølet helt opp, og så skal vi lage en kirkegård, og så skal vi tatt den inn med trær, sånn som jeg gjorde på en juleklane forresten. Det blir basically sånn. Så skal vi bare tatt den full med trær. På siden her så kommer det en sti, så skal trekkes innover, og så har vi en stien der, den skal trekkes innover. Vi skal ha noe bygg på den siden der, og så skal vi ha noe bygg bort på der. Men oppå til fjellet her, så skal jeg skal ta bort til fjellet her, og så skal jeg bygge opp et nytt fjell. Derfor det ganske flatt på siden her, og det ødelegger litt for meg. Derfor oppå her skal vi bygge en borg. Liksom en gammel ruin som har stått i flere tusen år, som en del av byen. Som rett og slett nå en turistattraksjon. På avstand så funker båten. Han mangler bare litt detaljer, ser jeg. Han litt detaljeløs akkurat nå, men det som vi ser på etter hvert. Jeg orker ikke nå da, for jeg begynte å bli lei av noen båten her. Jeg har holdt på lenge med denne videoen for å si det sånn. Men jeg tror jeg skal gi meg med dagens episode her, folkens. Gjerne like videoen hvis du likte, så gjerne abonner på kanalen. Det setter jeg utrolig stor pris på. Så skal jeg snart komme en ny survival-episode ut. Det tar bare litt lengre tid å lage dem enn det tar å lage dem her. Men da tar vi oss en helt annen dag, en helt annen episode. Ha det bra!